og god jul. Her sitter jeg og spiser en kål, men jeg ikke lei meg, fordi den norske kjøttindustrien baserer seg på import av soja fra Brasil, som beslaglegger enorme områder med land som kunne vært gitt til de jordløse i Brasil. Og derfor er det viktig å droppe ribba og heller spise kål. God jul da!